tej strony Magda Jewalina. Hej, z Trolltunga. Dzisiaj mamy dla Was odcinek, w którym porozmawiamy po norwesku. Będzie to przykładowa rozmowa w momencie, kiedy dla osób, które chciałyby wynająć mieszkanie bądź dom w Norwegii, chciałbyśmy Wam przedstawić kilka takich typowych pytań i odpowiedzi, które najprawdopodobniej mogłyby się w takiej rozmowie pojawić. Zachęcamy Was do tego, żebyście wysłuchali całej rozmowy po norwesku, a na samym końcu czeka na Was jeszcze kilka przydatnych, praktycznych informacji po polsku. To dla tych osób, które jeszcze nie czują się pewnie w norweskim. Natomiast zachęcamy, ponieważ te informacje będą bardzo, bardzo przydatne. Okej, Moska wie snakke norsk. Ja. Hej Magda, jeg har hørt om du har en leilighet til leie. Det sant? Men jeg litt lei av å bo i kollektiv, og jeg vil gjerne flytte. Ja, det sant, fordi leietakere som bor i den leiligheten nå, de har lyst til å flytte til Bergen. Ja, ja. Så jeg har noen spørsmål til deg, og først og fremst, hvor stor er leiligheten? Det er leiligheten på 50 kvadratmeter. Den består av gang, kjøkken, stue, et soverom og bad selvfølgelig. Og den leiligheten er ganske fin og lys, og den har store vinduer. Den er veldig, veldig koselig. Flott. Og hva slags oppvarming er det i boligen? Ja, boligen oppvarmes med elektrisitet. Og hva er husleien, og hva er inkludert i den? Det er 12 000 kroner per måned. Den inkluderer varmt vann og kabel-TV. Men det er også beliggenhet som teller, fordi leiligheten ligger ganske sentralt, og det er veldig attraktiv beliggenhet. Ja, offentlig kommunikasjon som trikk, T-bane, buss og så videre, det ligger i umiddelbar nærhet. Ja, det er ganske viktig for meg. Og hvor mye betales vanlig for strøm? Ja, du må tegne eget strømabonnement. Og våre forrige leietakere betalte ca. 1000-2000 kroner for to måneder, selvfølgelig. Og alt avhenger av forbruk i konkrete måneder. Ja, det er ikke så verst. Er leiligheten møblert eller ikke? Ja, leiligheten leies ut delvis innredet. Når vi starter fra gangen, så der står det en liten hvit kommode. Også på badet finnes det servant med servantskap, badekar, et stort speil og en do, selvfølgelig. På kjøkkenet finnes det komplett innredning, men møblene der er litt gamle. Jeg mener ikke at de er ødelagte, men jeg mener at de kanskje ikke tåler så store belastninger lenger. Så hvis du har mange greier som tunge grytter, eller langpanner, eller mange tallerkener, så er det lurt å kjøpe et nytt ekstra skap til det, for å beholde alt sammen. Og når det gjelder stue, så der finnes det ikke noen møbler. Men det som er finest i stua, det er peishjørnet, fordi der man kan kose seg spesielt om vinteren og skape en fin atmosfære. Og ja, i soverommet, så der står det bare en seng, og det er bare det. Ja, eventuelt ekstra møbler til soverommet må du få tak i. Ja, jeg kan skaffe meg møbler, så det er ikke noe problem. Og finnes det også hvite varer i leiligheten, spesielt oppvaskmaskin, fordi jeg hater å vaske opp. Ja, hvite varer medfølger. Og det er slik at på kjøkkenet står det et kjøleskap, komfyr med stekeovn, oppvaskmaskin som du liker. Og vaskemaskin. Den mangler bare mikrobølgeovn. Ja, det er ikke noe problem. Og er det vaskerom i bygningen? Ja, det finnes et vaskerom i bygningen. Men siden du kan bruke vaskemaskinen i leiligheten, så kan du slippe å besøke vaskerommet. Ja, men det kan eventuelt være aktuelt for å bruke tørketrommel, fordi det er ikke en del av leilighetens inventar. Og er det mulig å bruke hagen? Fordi jeg elsker å drikke kaffe og lese ute, så...
Ja, vi har ikke noen egen hage, men i bakgården finnes det felleshage. Ja, du kan bruke. Den er ganske grei og koselig med noen frukttrær og mange blomster om våren og sommeren. Ja, du kan ta din egen liggestol for eksempel og sitte ute der. Ja, muligens treffer du også noen naboer der. Og det er en ganske fin sosial plass også. Og finnes det parkeringsplass i nærheten? Jeg har en bil, så det er ganske viktig for meg. Mm. Ja, leiligheten ligger i en bygård fra 60-tallet, så den har ikke egen garasje. Mm. Men parkeringen er i gata. Er det greit? Ja, selvfølgelig. Mm. Og kan jeg innrede leiligheten slik jeg vil? Kan jeg endre noe, for eksempel male veggene eller henge noe på dem? Ja, egentlig er standarden i leiligheten ganske ok. Veggene ble malt for noen måneder siden, så de trenger ikke ekstra behandling nå. Men selvfølgelig, om du har noen ideer eller du har lyst til å bytte fargen på veggene, så kan du gjøre det. Mm-hmm. Og det er også mulig å henge ting på veggene, det er helt normalt. Men bare pass på at det blir ikke for mange hull, fordi det kan ødelegge veggen. Ja, selvfølgelig, jeg skjønner. Mm. Og er det internett i leiligheten? Ja, det finnes opplegg for bredbånd. Men alle personlige abonnementer, så de tegnes av leietaker, mm-hmm. og det er ikke inkludert i husleie. Mm, jeg skjønner. Og skal jeg åpne depositumskonto? Ja, selvfølgelig. Mm-hmm. Vanligvis leietakere velger å innbetale kontant depositum i DNB-banken, og da er sikkerhetsbeløpet 3 måneders husleie. Mm. Er det greit for deg? Ja, det er greit. Og jeg har også et spørsmål til. Er det tillatt å bo sammen med noen dyr? Jeg har en hund. Ja. Ja. Jeg ville heller ikke ha noen dyr i den leiligheten. Men kan du fortelle litt mer om den hunden? Ja, den er liten, søt og veldig, veldig rolig. Så. Mm. Ja, så du bodde i kollektivet, ikke sant? Ja, det stemmer. Ja, og ingen klaget på den, så du kan stole på oss. Ok, så jeg tror at jeg kan si ja, fordi jeg forstår at du kan ikke bare kaste det. Tusen takk. Og hvor lang er oppsigelsestiden? Det er slik som depositum, så det er om 3 måneder. Mm-hmm. Ja, det er greit. Og når er leiligheten ledig? Mm-hmm. Ja, den er ledig fra november 2017, og jeg vil gjerne leie den ut til litt lengre periode. Og det er, jeg tenkte minst 1 år. Ja, det passer for meg. Mm. Ja, nå vet jeg alt, tror jeg, og det høres flott ut. Mm. Og når er det mulig å få se leiligheten? Mm. Ja, det er absolutt mulig å få se på leiligheten. Ja, jeg er ledig fra mandag til fredag etter 5, men hva med deg? Mm, kan det være for eksempel mandag 6? Mandag 6, ja, da, det kan vi avtale. Ja. Da ses vi på mandag. Ja, vi ses på mandag. Ja. Takk for samtalen. Tusen takk. Tak, i teraz to obiecane kilka przydatnych informacji. Mam nadzieję w ogóle, że rozmowa Wam się podobała, że znaleźliście tam dużo przydatnego słownictwa, które mamy nadzieję wykorzystacie w pewnym momencie. Jeśli chodzi natomiast o te przydatne informacje, to chciałbyśmy zwrócić Wam uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, że każdy wynajem powinien wiązać się z podpisaniem kontraktu w Norwegii. Oczywiście musi to być pisemna umowa i ważne jest, żeby zawrzeć tam wszystkie najważniejsze informacje, żeby nikt nie mógł Wam po kilku miesiącach wynajmowania mieszkania powiedzieć, ale no, nie zgadzałem się na to, żebyś miał zwierzę na przykład w mieszkaniu. Więc pamiętajcie o tym, żeby to wszystko zapisać. I tutaj przydatna może być strona Forbrukerrådet.no, to jest od Forbrukerrådet. I tam znajdziecie właśnie wiele przydatnych informacji, ale też wzory takich kontraktów i właśnie co należy w nich zawrzeć.
Drugą natomiast rzeczą jest to, że normalną rzeczą jest właśnie ten depozyt w Norwegii. Zresztą w Polsce to też jest coś normalnego, tyle że w Norwegii nigdy nie wpłacamy tego na konto osoby wynajmującej. Otwiera się specjalne konto, do którego obie strony mają dostęp i dzięki temu jesteście zabezpieczeni, że nikt Wam bezprawnie tych pieniędzy nie odbierze, jeśli nie będzie żadnych tak oczywiście szkód z Waszej strony wyrządzonych. Więc pamiętajcie o tym, nigdy nie wpłacamy pieniędzy na konto właściciela, musi zostać utworzone nowe konto. I to tyle na dzisiaj. Tak. Dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy na kolejny odcinek serii Z Razu Norwega. Do zobaczenia. Cześć.